Velkommen til Engegård. Gjennom mange år et av Norges beste spisesteder. Å konkurrere mot Kolerik som kjøkkensjef, det er krevende. Han er vel kanskje min største konkurrent og utfordrer i den konkurransen her. I dag så blir det litt utsynlig. And Sebastian is also a real asshole, just so you know. Da starter vi. Ja. Det her funker ikke. Det ser jo helt jævlig ut. Det er godt at det er du som sier det. Synes du det her er fine dining? Begge lag står og laver kantinemat. Det er ikke noe fine dining her. Hellstrøms Mesterkokk, torsdag 20.30 på TV3.